Jeg står nå utenfor Pick butikk i gågaten Markens i Kristiansand. Her står jeg sammen med butikksjef Perry Åseral. Ja. Og ja, Perry, hvordan henger den? Og mener du? Det bare en spøk, altså. Og du, det jeg beklager, den var jeg ikke med på. Det var jeg ikke. Ja, det var tåpelig av meg. Jeg tenkte at siden du driver Pick butikk, så kunne jeg være morsom og spørre deg hvordan den henger. Og da? Altså, din pick. Du, skamme seg. Var dette en spøk? Jeg prøver å drive butikk, og ikke en luguber stand-up-sjappe. Skamme seg, altså. Jeg beklager på det groveste, Perry. Sorry. Den er grei. Jeg står altså utenfor Pick butikk og Perry. Julesalget snart i gang, og jeg står her med et splitter nytt hefte. Ja, det gjør du, det gjør du. Ja, det rett og slett Pick butikk sin nye julekatalog, som i disse dager blir distribuert rundt over hele landet, så om bittestraks så skal du ha den i postkassa di. Ja, det skal du. Ja, det jo en nydelig katalog i farger og med Pick nok til å fylle alle hull. Du, skamme seg, altså. Nå må du ta det med ro. Akkurat det beklager jeg. Sorry, Asperger, men fortell oss om noen av juletilbudene vi finner i den nye katalogen fra Pick butikk. Ja, det kan jeg gjøre. Jo, her finner du selvfølgelig julepikken, hyrdepikken, bartepikken, og så den søde lille barnepikken. Ja, her har vi også, skal vi se, her har vi pepperpikk, nagenpikk, pølsepikk, og ja, her har du også datapikk. Ja, du må vel dobbeltklikke på musa for å få tak i den, da. Du, skamme seg, altså. Akkurat det beklager jeg, altså, på mine knær, altså, Perry. Det greit. Men jeg ser også at det noen godbytter på siste siden her, til veldig lave priser. Å ja, de her, ja, de fine. Her har du for eksempel takopikk, trepikk, sparepikk, og en liten overgangspikk, og pikk med utsikt og jentepikk. Ja, du mener selvfølgelig fitte. Skamme seg nå. Jeg skammer meg i bøtter og spann. Jeg klager det, altså. Men var det noe mer? Nei, det tror jeg var det hele. Husk nå, for all del, blir det glatt ute, ta med deg ispikken. Greit, og med det takker jeg for meg her fra Pick butikk i Kristiansand, og setter over til K94 i Oslo. Takk for i dag, ha en